Hej folkens, og velkommen til Rydden Info. I dag skal vi ha noen flash og smokes på kompisen. Nå står jeg her ved B, og det er for å komme flash ut, så kan du kaste over sånn. Du kan hoppe og høre, klikke sånn. Nei, litt for lavt. Sånn. Den er litt for lavt. Det er litt vanskelig å kaste den her. Sånn ja. Eller så kan du kaste sånn. Så kan du også kaste sånn, tror jeg. Ja. Det er et par måter for å flashe deg. Hvis du er på B-site og skal flashe ut connectoren, så kan du stille til en sten der. Sikt på den pila der, kast. Flashe ut connectoren. Som settes er dette et lurt triks. Som regel er det ingen som holder opp lenger, for at de gjør som regelsen her. Kast en flash. Kast en molotov. Og da er de som dropper tatt, så det er ikke så mange som holder dropper da. Og du kan gjøre det selvfølgelig det samme som T. Du kast en flash der. Og kast en molotov der. En molotov-drop. For å flashe ut B-main, så kan du stille opp til den. Du ser... hvordan skal jeg forklare det? Du ser der, så går du et steg fram. Flasher den ut her. Ok, nå er vi ferdig med B, så nå kan vi være connected. For å flashe A, så går du sånn. Kaste en sånn. Kaste en sånn. Og så kan du kaste en... Prøv å treffe gjennom der. Se om jeg klarer det nok. Få den gjennom der. Det klarte jeg der. Det er noen flashes. Og du kan jo selvfølgelig gjøre det på motsatt også. Så bare kaste en flash sånn. Eller kaste en flash rett opp sånn. Eller hva du vil. Og hvis du er stuck på A-site, og det er for eksempel en der, så blir den nedover pelkene ved trappen der. Så kan jeg kaste, oi. Så kan jeg kaste en molotov sånn. Og da vil jeg være ferdig, og da kan jeg ikke bare stille. Kanskje jeg får en til person til å måle en molotov der. Eller kanskje jeg er litt dør hvis jeg kjører og sånn. Ok, nå er vi i T-spawn mid, kan man si. For å ta hånd om mid der, så kan vi kaste en flash. Eller kaste en molotov. Eller kaste en nade. Eller så kan du rett og slett bare smoke det, sånn. Og da er det bare å gå hit. Og da vil du gjøre regel flash long, så kan du stå her. Sikt. Kan du skjøre til deg, flagget der. Eller jeg vil ha flasht en mulig en som rush her. Også, for eksempel hvis du skal rush, kan du kaste en flash over der. Så da vil flash her. Da vil jeg flash her. Så ja, tusen takk for at du så på. Gjerne legg igjen en like og subscribe, setter vi gjerne stor pris på. Så ses vi i neste episode. Ha det bra.